Nei, dere her ja, og følger med. Det begynner å nærme seg jul, folket. Vi over halvveis i julekalenderen vår. Vi skal trekke luka for i går. Det vi spurte om i går, 14. desember, det var, ja, hvem var det som komponert glade jul? Og det visste de, alle sammen. Ja, det var noen som drev og lagt inn når det var norske versjoner og dansk, og at det var en som hette for... Ja, og det var faktisk det, mine damer og herrer. Han Frans Mohr, han var med, han var komponert i lag med en Frans Grober. Han, Josef Mohr, var det han hette. Han var med en Frans Grober, han jo komponert glade jul. Men det han Grober som mest kjent, da. Og de var framført, det hette Stille Natt, det var i 18. Det skjedde her greiene her. Det en gammel julsong, og det visste de. Og det var 130 som visste. Og vi har foretatt trekking. Og vi trekket nummer 121 noen ganger her. Og da skal vi se etter i lista vår. Nummer 121, det jo Aud Holmen. Og Aud Holmen har vunnet i en minutt sin julekalender. Gratulerer, Aud! Du har vunnet en billett på Damenes Aften på søndag, på supersøndag, på Smøla, i Smølahallen. Damenes Aften, møte opp, folkens. Aud Holmen, du kan komme gratis, for du har vunnet deg en billett til Damenes Aften. Gratulerer! Ja, og så skal vi ha en ny luk. Vi skal trekke, det er da 15. desember. Og da spør vi om det i dag på... Ja, det skjer jeg har Aurer-revyen-skjorte på meg. Skjer det der, ja. Yes! Og det betyr, hva heter navnet på årets revyforestilling som Aurer-revyen da? Hva er navnet på forestillingen som Aurer-revyen har i år, siste helgen i oktober? Klikk dere inn på nnytt.no, være med i årets julekalender. Lykke til!